Ja, nå har vi jo startet en to-dagers konferanse her I Trondheim. Vi så det RKBU her I Midt-Norge som arrangerer sammen med RBU og flere samarbeidspartnere som her og snakker. Og I dag vi opptatt av de minste ungene, eller spebarn, eller fra svangerskap egentlig til rundt Svangerskapet til rundt ettårsalder. Ja. Og vi har fått mye kunnskaper om syke barn. Vi har også fått forebyggende tiltak med NBO, og med, så har vi fått å veste om en del studier som nå foregår I Norge, som veldig interessant for Høyre. Det mye som handler om det, og hvordan vi skal bli bedre på å støtte foreldre til å være gode foreldre for ungene sine. At det dem som de viktigste personene, at det dem som skal bli kjent med ungene. Ja. Så skal vi være moderatorer, vi skal være mentorer for å hjelpe dem. Dette en årlig konferanse som nå arrangeres for tredje gang, og vi skal fortsette å arrangere sånne konferanser I flere år fremover. Ja, og da rullerer det på at vi skal ha det oppe I norddelen av Trøndelags fylke, og I sørdelen av fylket, og så vi I Møre og Romsdal, og så rullerer vi på det. Og det jo fordi at det skal gis muligheter for flest mulig til å kunne delta, uten at det blir for store reiseavstander og for dyre utgifter I begynnelsen av det. Ja, hele konferansen jo for de som jobber med og interessert I arbeid med spe- og småbarn og spe- og småbarnsfamilier. Det vil jo se I alle typer tjenester, både I kommunen og I spesialisttjenester. Det helsestasjon og barnehage og PP-tjeneste og barnevern og BUP-en og føde- og barselavdelingene og foreldre-barnsentrene I Bufetat og mange. Kort sagt, alle dem som kommer I kontakt med barn og familie tidlig.